Hei, velkommen til mitt drivhus og hage. I dag skal jeg samle frø fra blåbæger. Blåbæger er en dekkfrøende plant. Det betyr at fruktbladet omdannet til en lukket beholder, som kalles støvei eller fruktemne. Det er en veldig god eksempel her, at vi ser den fruktemne. Det er faktisk frøene som ligger der oppe, og det er lukket i en kapsler. Vi også kaller dem bobler. Denne planten har forskjellige faser. Her for eksempel vi finner en bitelitt blomsterknopp, som ikke begynte å blomstre ennå. Og så finner vi en større blomsterknopp, for denne er ikke åpent ennå. Og så har vi en blåbæger her i full blomst. Når blomsten falt av, så finner vi disse støvei som vil utvikle den kapsler som inneholder frøene. Denne er en god eksempel for en kapsler som inneholder frø. Når du plukker frø fra blåbæger, så du vil plukke den kapsler som er nesten modne eller helt modne. Den for eksempel, det er ikke helt lys i midten, så betyr at det ikke er helt modne. Den for eksempel, til og med kornbladene begynte å visne, så den er en modne frø. Du ser at kapselen det begynte å bytte farge, så det er blitt mer lys i fargen. Så du kan se disse er frøene inne i støvei, og så hvis vi åpner en frøkapsler, så det ligger der masse modne frø. Så disse som vi skal samle i dag. Disse frøene av blåbæger som er så mørke og harde, de har en god spiring evne. Jeg plukker frøene i en kaffefilter. Og disse frøene, jeg skal bare ha dem inne i den kaffefilter til jeg begynner å så. Jeg pleier også blåbæger i romjul eller i første uke av januar. Masse lykke til dere med sabling av blåbægerfrø. Tusen takk at du har vært med meg i dag, og ses i neste video. Ha det bra!